på en kald morgen. Dette møtet tas opp og kommer til å bli sendt på P2 på søndag. Det betyr at før vi kan begynne møtet, så må dere klappe. God morgen. Velkommen til dagens frokostmøte. Jeg heter Sigrun Aasland og fagsjef I Tankesmien Agenda. Vi arrangerer dette møtet sammen med samfunnsøkonomene. Jeg har gledet meg veldig. I dag skal vi plukke fra hverandre det rasjonelle mennesket. Hvorfor gir vi gaver? Og hvorfor reiser vi oss for andre på bussen? Og hvorfor blir du egentlig glad for å få en dyr genser I gave fra din ektefelle? Hvis dere har delt økonomi, og du egentlig synes den var for dyr. I 2017 gikk Nobelprisen I økonomi til Richard Taylor, blant annet kjent for å ha tatt livet av homo economicus, altså det rasjonelle, nyttemaksimerende mennesket, I den boken som han har kalt Misbehaving. Og I 2002 fikk Daniel Kahneman Nobelprisen, blant annet for sammen med sin kollega Amos Tversky, å ha plukket fra hverandre det samme rasjonelle økonomiske individ. Og så kan det jo virke litt paradoksalt at denne prestisjetunge økonomiprisen går nettopp til folk som plukker fra hverandre det faget tuftet på, nemlig en antakelse om at mennesker handler rasjonelt for å maksimere egen nytte. Vi har stor tillit til økonomene og økonomifaget, og de har fått legge mye premisser for samfunnsdebatt og politikk og beslutninger. Men har de fått bestemme på bakgrunn av feil premisser? Og hvor mye annet feil da? Og hvis ikke vi rasjonelle, hva vi egentlig da? I dag skal vi grave litt dypere I hvor rasjonelle vi egentlig og hva det betyr for hvordan vi skal organisere samfunnet vårt. Men menneskesinnet tung materie, så vi trenger litt hjelp. Og derfor så skal dere først få en mini-forelesning fra adferdsøkonom og professor på Universitetet I Oslo, Kjell Arne Brekke. Han har publisert en lang rekke internasjonale artikler om arbeidsliv, ulikhet og hvordan mennesker oppfører seg. Og han har fått I oppgave å forklare oss på 8 minutter hva to Nobelprisvinnere egentlig vil fortelle oss. Vær så god, Kjell Arne. Takk skal du ha. Så, det en liten utfordring å på så kort tid å skulle presentere tre livsverk. Så jeg skal gjøre mitt beste. Så her har vi Daniel Kahneman, Amos Tversky og Richard Thaler. Så Daniel Kahneman og Amos Tversky, de arbeider som Daniel Kahneman fikk prisen for sammen med Werner Smith I 2002, var skrevet sammen med Amos Tversky. Og han blir nevnt I Nobelkomiteens begrunnelse. Richard Thaler fikk Nobelprisen I 2017, og det ganske nært samarbeid mellom dem. I den siste boka skriver han veldig klart om det, men en tidligere bok, dette fra Quasi Rational Economics fra 1994, den tilegnet Daniel Kahneman, who has inspired me, advised me, consoled me, encouraged me, discouraged me, prodded me, and who spent every seventh year doing all these things full time. Thanks. Så at det en tette bånd mellom disse, det liten tvil om. Så det forskningsprogrammet som Kahneman og Tversky dro I gang, har ofte blitt omtalt som heuristics and biases, som bruk av heuristikker. Og det startet med å prøve å forklare studenters statistikk, som ikke så veldig lett, og fant ut at folk typisk tenker på statistikk på en helt annen måte. Så jeg har prøvd å oversette et av Kahneman og Tversky sin eksempel. Det handler om Bjørn Borg den gangen. Nå det Marit Bjørgen. Så hvis vi tenker oss på neste VM, hva mest sannsynlig? Vi har to alternativer. Marit Bjørgen kommer til å ligge 30 sekunder bak Kalla etter 10 kilometer. Alternativ 2, hun kommer til å ligge 30 sekunder bak Kalla etter 10 kilometer, men tar medalje til slutt. Så hvor mange mener at alternativ 1 mest sannsynlig? Hvor mange vil si at alternativ 2 mest sannsynlig? Litt færre. Så i utvalget til Kahneman og Tversky så var det flertallet som tok alternativ 2. Det var tanken. Den gangen var det Bjørn Borg, Marit Bjørgen.
Hun er veldig god skiløper, har jo vant overlegent tilsvarende distanse. Det er typisk for henne å vinne. Hvis noe er typisk, så skjer det veldig ofte. Det er et annet ord for typisk. Så dette er en heuristikk. Hvis noe er typisk, representativt, så må det være sannsynlig. Og det er mer typisk for Bjørgen å vinne enn å ligge 30 sekunder bak. Men når vi skal lære den formelle måten å tenke på, så er det liksom, da tar vi sannsynligheten for at hun ligger bak, og så blir hun nummer 1, hun ligger bak, og blir nummer 2, ligger bak, og blir nummer 3, hun ligger bak, og blir nummer 4, hun ligger bak, og blir nummer 5, og vi gir sannsynlighet til alle disse. Vi har en lang liste, og nummer 1 inkluderer da alternativet at hun ligger bak og blir 1, 2 eller 3. Alternativ 2 mener jeg inkluderer det. Mens det at hun bare ligger 30 sekunder bak på 30 kilometer, inkluderer alle alternativer, altså mange flere. Og når vi summerer opp sannsynligheten, så får vi et større tall. Så dette er den formelle matematiske logikkmåten å tenke på, som vi prøver å lære studentene. Men det er ikke sånn vi tenker på statistikk. Så når vi snakker om rasjonalitet, så den rasjonaliteten som økonomer beskriver er ofte en veldig formell rasjonalitet. Alternativ A er bedre enn B, og alternativ B er bedre enn C, ergo må A være bedre enn C. En ganske klar kontrast er substansiell rasjonalitet, og handler med en god grunn. Så hvis vi setter litt navn på disse alternativene, hvis noen synes at mye heroin er bedre enn litt heroin, er bedre enn ingen heroin, og dermed synes at mye heroin er bedre enn ingen heroin, så er det rasjonelt etter økonomisk forstand. Vi stiller ikke spørsmålet med hvorvidt det du prøver å oppnå er fornuftig. Substansiell rasjonalitet handler om hvorvidt det du prøver å oppnå er fornuftig. Det er også litt i mellomting, så det er egentlig, Kahneman og Tversky angriper, er den formelle rasjonaliteten. Heuristikken er lynrask. Sannsynligvis mye bedre i de fleste situasjoner. Hvis homo economicus skal spille sjakk, så starter han med siste mulige stillinger, så regner han seg bakover. Vi har ikke løst det enda. Han ville tape på tid selv om han spiller postsjakk, hvor du har 3 dager per tenketid per trekk. Det er alt for tregt til å være brukbart i praksis. Så spørsmålet er, har han sagt at vi ikke er rasjonelle? Jeg tenker mer at det er en fornuftig strategi å bruke heuristikker som regel. Gerd Gigerenser har kritisert Kahneman og Tversky litt for å på en måte underkommunisere det aspektet. I en bok som heter Gut Feeling, hvor han legger veldig vekt på heuristikken som en form for rasjonalitet. Prospect-teori, tapsaversjon. Det var også en av bidragene fra Kahneman og Tversky. Et eksempel her var når oljefondet tapte, jeg tror det var oppe i 900 milliarder, jeg klarer ikke å finne akkurat hvor mye dette var, men det kom masse oppslag i avisene rundt etter hvert som dette ballet på seg, og diskusjoner om hvorvidt en burde legge ned oljefondet, sette pengene i banken, og så videre. Så gikk det en stund, og året etterpå, så vant jeg tilbake alle pengene, og det var veldig lite oppslag om det. Så dette er den som Kahneman og Tversky kaller tapsaversjon. Tap legger vi mye mer vekt på enn vinning. Hvis vi ser det i forhold til standard økonomisk teori, så innebærer dette for små lotteri en vanvittig risikoversjon. Hvis du har et lotteri hvor du kan vinne 200 kroner, eller tape 100 kroner med lik sannsynlighet og avslå det, så følger det fra standardøkonomisk teori at du vil avslå et lotteri hvor du kan tape 200 kroner, eller vinne 200 milliarder med lik sannsynlighet. Taler, same or tomorrow. En eksempel på hans måte å tenke på. Vi består av mange vilje, en planlegger og en serie med dør som våkner hver morgen, og er bare opptatt av i dag. Så tilbyr han en spareløsning, fremtidig lønnsøkning. Du taper ingenting, så er det ingen tapsaversjon. Der er doeren, som er interessert i å få mer sjokolade og sånt nå i dag. Han har ikke våknet enda, så han protesterer ikke. Dermed er det mange flere som klarer å spare på denne måten. Litt av Tallers tankegang du ser her, både modellen hans, tanken på å også på en måte den nudge-tanken, eller lage beslutninger slik at vi gjør bedre valg.
Ok, jeg skal avslutte. Har økonomifaget forandret seg, sier Kallmann og Tversky? Det har det definitivt, men jeg vet ikke, primært på grunn av det. Det har blitt veldig mye mindre teori, det har blitt veldig mye mer data. I møte med data så må vi av og til bruke adferdsteori. Min inntrykk er likevel at ryggmargsrefleksen er at hvis vi kan forklare det med homo economicus, så vil vi foretrekke det. Det er litt sånn som kristne i USA, som er «what would Jesus do?». Økonomer er litt sånn «what would homo economicus do?», er det første vi tenker. Og så er det, ja, etterpå prøver vi å finne andre forklaringer. Ok. Da skal vi få ønske velkommen til dagens første panel, og Kjell Arne Brekke skal nå få selskap av Bent Sofus Tranøy, som er professor ved Høgskolen i Kristiania i politisk økonomi, som har fått Brageprisen for boken «Markedets makter og sinne». Og Maria Reinhardsen, samfunnsøkonom og journalist i Morgenbladet, forfatter av blant annet «Ligningen for lykke» og «Reisen til Bretton Woods», bøker som hun også har fått bokhandelens fagbokpris for. Hjertelig velkommen til alle sammen. Du svarte jo litt på hva økonomene egentlig har tatt inn over seg dette kjellerne. Så kanskje vi skal begynne med deg, Maria. Har økonomifaget tatt inn over seg at ikke vi er helt rasjonelle? Ja, altså, faget har nok det. På et vis, et eller annet sted. Hvis du går igjennom en masterutdannelse i økonomi, ikke sant, så vil du bli presentert for disse tingene her, på disse funnene her, på en forelesning etter hvert. Men skjer jo da gjerne etter at du har brukt de første årene på å lære deg til at homo economicus, han som altså den strengt rasjonelle aktøren som stort sett bare ser på sin egen økonomiske vinning, og har en sånn uendelig tidshorisont som gjør at han planlegger fornuftig både i dag og i morgen og for evigheten. Han er liksom, han er standarden, alt annet er avvik. Det jeg synes har vært litt påfallende med økonomifaget hittil er jo det at, og kanskje særlig økonomifaget som praksis, da, som bygging av store modeller som vi bruker for å spå noe om fremtiden eller forklare hva som skjer i dag, det er jo at vi har hatt all denne adferdsteorien rundt nå i noen tiår, uten at de egentlig har liksom, kommet inn i disse modellene. Det ser ut til å holde på å endre seg nå. Etter finanskrisen, så er det litt heldig for adferdsøkonomien, så har økonomifaget havnet i en slags krise det også. Da har begynt å lete etter andre og bedre måter å kunne si noe om hvordan mennesker oppfører seg på, og da lå adferdsøkonomien der og er nå i ferd med å bli plukket inn i noen av disse modellene. Det er litt vi har laget spennende. Noen nye modeller. Vi er ferdig med å bygge noen nye modeller i den europeiske sentralbanken, i den svenske sentralbanken, for så vidt også i det norske finansdepartementet, uten at jeg vet om adferdsøkonomien kommer inn der. Bent Sofus, vi er strenge med økonomene, men er det andre fag som er antatt litt for lett, at vi er rasjonelle individer som gjør fornuftige ting? Det har i hvert fall vært en dominerende, altså økonomene er jo den mest prestigetunge i samfunnsvitenskapen, og har påvirket de to fagene jeg kjenner best, som er statsvitenskap og sosiologi, veldig tungt. Det er sånn at du vil for eksempel finne mange statsvitere som har veldig vondt for å tro at mennesker er noe særlig gode til å samarbeide, og det kommer fra fangens dilemma, som er en modell som det er nærmest et livssyn hos en del mennesker, altså hvor det er en forestilling om mennesker som at de er egoister, de tenker strategisk omkring andre spill, de tror det verste om sin medspiller. Og det gjør at man ser på, altså, hvis du går inn og forsøker å forstå mulighetene i en situasjon med det grunntanken at det er vanskelig å samarbeide, så er det en del muligheter som kan stenge seg, du kan få et mer pessimistisk politisk syn. Og så si at dette kommer vi vel tilbake til, men den forestillingen om rasjonalitet, og da snakker jeg ikke lenger om en sånn streng, økonomisk, formell rasjonalitet, sånn som man modellerer og stiller opp forutsetninger, og på en måte er intellektuelt ærlig og sånn, men det er mer en slags sånn, det er noe mer vagt, noe som kommer med som en dominerende forståelsesform. Det tror jeg ligger under veldig mye new public management og moderne styring, og mål- og resultatstyring, som jo, men det vet jeg at du vil tilbake til, men man må si at det virker jo bedre hvis folk ligner på homo economicus, og det oppstår en del uheldige effekter hvis folk ikke er som homo economicus. Men hva er liksom alternativet, Kjellane? Du var litt inne på det. Vi må vel ha noen modeller?
Vi må ha noen modeller. Jeg tror noe av problemet er å... Så, kan man si en gang at økonomi har en modell, og psykologi har tusen. Mm. En for enhver situasjon. Du kan på en måte ikke beskrive hele samfunnet med tusen modeller og sy det sammen. Så noe av problemet her er på en måte, at vi kan ikke lage katt som er en til en. Vi må forenkle og lage, men samtidig klare å sy sammen og sette det sammen og lage prediksjoner. Og det er den utfordringen som psykologene kan si hva et enkelt menneske gjør i en enkel situasjon, hvordan jeg vurderer en sannsynlighet, men å sette sammen en modell for hele samfunnet som integrerer dette er en større utfordring som vi ikke helt har løst enda. Mm. Men er det så farlig, kan man jo på en måte spørre, Bent Sofus, hva er, du var litt inne på det, hva er konsekvensene ute i samfunnet av å tro at folk er rasjonelle hvis de faktisk ikke er det? Jeg var veldig forsiktig, jeg blir veldig ofte beskyldt for å skyte på stråmenn når jeg snakker om de tingene her, så jeg prøver å finne rette inngangen til det. Så det kommer litt an på hva vi snakker om. Okay, hvis du tror at, hvis du tar den langt ut, og tenker at folk stort sett er egoister, materielt orienterte, og at de har veldig god eller noen tilnærmet full informasjon, og at de vet hva de gjør, og de velger at de har transitive preferanser, at de velger av foran B og B foran C, sånn som Pierre snakket om i sted, så er det et par ting som fort skjer når du analyserer ulike, skal vi si, sosiale prosesser eller markeder. Det ene er at du overvurderer graden av frivillighet. Fordi folk vet hva de vil, de vet selv hvor skoen trykker. Du kan overlate altså mye mer til, på en mye mer ubekymret måte, overlate ting til markedsprosesser enn du kan hvis du har et litt annet menneskebilde, hvor du tenker deg at folk er viljesvake, at de virrer, eller at de som er helt rasjonelt, språket fanger deg helt her, at du på en, han har merket at han sa fornuftig, at det er fornuftig å la system 1, altså dette, autopiloten, det er fornuftig å la autopiloten ta en god del beslutninger, fordi det er raskt og effektivt, og du treffer som regel. Men det kan jo misbrukes. Og det er folk som har, for eksempel som jeg skrev om i Markedsmakt over sinne i gamle dager, altså hvis du står overfor en profesjonell aktør som har god tid, gode systemer, all verdens muligheter til å på en måte utrede situasjonen, og du som forbruker skal ta en kjapp beslutning der og da, så er det en veldig skjev situasjon. Og hvis du forutsetter at alle som går inn i den situasjonen er likverdige, at det er frivillig og sånn, så blir du fort blind for ulike typer for maktmisbruk. Og det kan igjen påvirke din forståelse av hvordan alt mulig handel foregår, og det kan påvirke din forståelse av hva du tror vil skje i finansmarkedet. Og de som virkelig har tatt den helt ut, er jo de som har brukt, skal vi si, teorien om ikke bare rasjonalitet, men perfekt framsyn, altså, hva heter det for noe? Rasjonelle forventninger til å si at finansmarkedet er grunnleggende stabilt, og så flytter det inn i noen makromodeller, ikke alle, noen makromodeller som blant annet er brukt i sentralbanker før 2008, som sier at finansmarkedet trenger vi ikke modellere så fælt, for det er en ganske nøytral kanal som bare formidler penger mellom sparere og de som vil investere og låne. Og da er du ute på ganske alvorlige samfunnsmessige konsekvenser. Det er jo ikke sånn at det er årsaken til at vi får en finanskrise, men det svekker den intellektuelle beredskapen mot det, og gjør oss mindre grad i stand til å tenke fornuftig om det. Sånn at der er det ganske mye... Og så er det en ting til, det er veldig mye av det vakreste i livet som blir borte, da, hvis du ser for at folk er rasjonelle. Altså, uten normer, og at vi liker å føle den gode, varme følelsen du får inni deg når du vet at du handler rett, med mindre du er psykopat. Det er liksom de vakreste tingene som er i livet. Og hvis du fjerner det fra samfunnsanalysen din, så har du mistet mange av de viktigste prosessene, og mistet innsikt i mye av det viktigste som skjer. Nå har jeg sikkert snakket for lenge, unnskyld. Kjell Arne, du var inne på at Thal er opptatt av hvordan de kan lede folk til kloke valg. Han kaller det for nudging. Men kan de også ledes eller manipuleres, da, litt som kanskje Bent Sofus er inne på, til valg som er dårlig for oss, bra for andre? Der finnes det en av verdens fremste sosialpsykologer, Robert Cialdini. Han har skrevet en fantastisk bok som jeg absolutt anbefaler, heter Influence. Hvor han på mange måter ligner det nudge i hvordan ulike psykologiske mekanismer kan brukes til å påvirke oss. Men han tar da på en måte dette perspektivet at noen som ønsker for egen vinning å påvirke, hvordan kan det, hvilke mekanismer de kan bruke. Det er helt klart veldig mange eksempel. Jeg var på et sånt marked i Tunisia en gang. Gikk inn og
kjøpt krydder og teppe og alt sammen. Kom ut igjen med noe jeg egentlig ikke trengte å oppdage. Det var ikke så mye penger jeg hadde brukt, men jeg oppdaget at alt fra boka var brukt. Og selv om jeg visste om det, så fungerte det. Så det er helt klart, og det er ikke bare disse ressursene. Altså, gode selgere vet veldig mange av disse tingene allerede. De har ikke studert økonomi, vet du. Ja, det har ikke det der. Men det er jo på en måte på individnivå, så tenker jeg, Maria, på samfunnsnivå så bruker vi jo økonomiske analyser som beslutningsgrunnlag for veldig mye hva koster investeringer vi har lyst til å gjøre, hvor mye koster innvandring, alle disse framskrivningsanalysene som vi legger stor vekt på. Blir forutsetningene der også feil, og hva betyr i så fall det? Ja, det betyr at vi tar dårligere beslutninger enn vi ellers ville tatt, og det er jo litt trist, ikke sant? Og et sted der denne teorien om rasjonelle mennesker som lar seg motivere av penger, da, har stått veldig sterkt, det er jo i sånn, det du kaller new public management, ikke sant? Hvor du har tenkt at du skal belønne folk, du skal på en måte lage lekemarkeder der det ikke har vært lekemarkeder, ikke sant? Det skal lønne seg å være en... Altså, det har vært forsøkt med alt fra å gi skoler bonus, ikke sant, hvis de har god undervisning. Det har vært forsøkt i Norge 2 år, bonusskoler, til ikke sant, det å belønne sykehus per operasjon de gjennomfører, sånn diagnosebasert finansiering, DRG. Ikke sant? Og da kan du på en måte gjøre 2 feil. Det ene er det at du kan tenke at folk er litt mindre rasjonelle enn de faktisk er. Det var på en måte det som skjedde i denne DRG-finansieringsskandalen, ikke sant? Hvor det viste seg det at det er jo rasjonelt da, å gjøre så mange operasjoner du kan, for at da tjener du, da får du flest, mest mulig penger i det finansieringssystemet, ikke sant? Men det er enda mer rasjonelt, sånn som et sykehus på Sørlandet gjorde. Og kode om operasjonene etter at du har gjort dem til den mest lønnsomme diagnosen. Og det er ingenting som sier at homo economicus ikke skal gjøre det, ikke sant? Men vi regner kanskje med at de har moral. Så det er det ene. Det andre er det at du tar vekk da, det du sier liksom, i økonomien, at du crowder ut. Da. Du tar vekk annen motivasjon. Hvis du forteller folk at det eneste som skal motivere dem er poeng per publisert artikkel i et forskningsskrift, ikke sant? Eller lønnsøkninger, individuelle lønnsøkninger på toppen hvis du har gjort en god jobb, så forsvinner kanskje noe av den liksom, indre motivasjonen du har, ikke sant? Til å gjøre jobben fordi den er viktig i seg selv. Og det er jo lett da, ting som ikke belønnes. Ikke sant? For eksempel har det vært mye diskusjon med akademia formidling, da, som ikke har noe sånn eget poengsystem eller ikke har hatt det, at det kan forsvinne ut. Så det er jo, du kan gjøre feil rett og slett fordi du ikke ser hele bildet, så kan jeg si en ting til. Mm. For det er jo det at jeg tror at vi mennesker, vi har jo alt dette inni oss hele tiden, ikke sant? Vi er både litt sånn rasjonelt, vi kan både være rasjonelt kalkulerende, og vi kan være litt sånn drevet av hevn, eller samarbeidsvilje, eller ønske om medfølelse, ikke sant? Og da har det jo noe å si på samfunnssystemet, ikke sant? Hvilke signaler vi får om hvilke sider av oss selv vi skal ta frem i ulike situasjoner, da. Når vi er på jobb på sykehuset, eller når vi er hjemme i familien, eller når vi er på børsen, ikke sant? Og der har jo for eksempel de belønningssystemene og de måtene man da snakker om disse plassene på, ikke sant? Det har sannsynligvis noe å si for hvilken rasjonalitet da, vi benytter. Så det er noe normativt i den antakelsen om rasjonalitet, da, på en måte? Ikke sant? Og du kan på en måte få de menneskene du... du lager systemet for, da. Det kan, homo economicus kan være en litt sånn selvoppfyllende profeti også. Ja. Ben Sofus var inne på, Kjell Anna, at økonomene har jo på en måte også påvirket andre fag og puttet homo economicus inn i statsvitenskapen og sosiologien. Vi kan ta ansvaret for det selv, altså. Ja, jeg skyldte liksom litt på økonomene. Har samfunnsøkonomene fått for mye plass? Og så spør vi samfunnsøkonomen. Jeg tror, hvis du, et eksempel kunne være Daniel Kahneman, som er psykolog, har hatt mye større innflytelse på økonomifaget enn, sier Øystein Olsen. Nesten en hvilken som helst sentralbanksjef i USA også. Men jeg ville Daniel Kahneman ikke den med kompetent til å være en sentralbanksjef. Økonomifaget studerer på en måte hva slags beslutninger skal Finansdepartementet
og makroøkonomi, det er en del av faget. Hva skal Finansdepartementet og hva skal sentralbanken gjøre? Så på en måte vil det være veldig merkelig hvis det faget som studerer hva fornuftig politikk fra Finansdepartementet og banken, ikke hadde stor innflytelse på den typen politikk. Så er det også en innsikt fra psykologi at vi leter gjerne til det som bekrefter det vi har lyst til å vite. Så som samfunnsøkonom så ser du alle plassene hvor du måtte, der kunne vi bidra med noe kunnskap. Og så hadde vi den kunnskapen som andre kunne bidra med og ser at de kunne... Så vi har nok en tendens til å overvurdere vår egen betydning. Men Kahneman er også et eksempel på at det kan være veldig fruktbart å få en innspill fra andre fag. Så han har forandret faget, men... Og jeg tror vi kan lære veldig mye av andre fag også. Jeg har lyst til å ta et tema som jo på en måte vi ofte forbeholder økonomene, nemlig produktivitet, som jeg er veldig opptatt av. Det er veldig viktig å få opp produktiviteten. Vi er bekymret for at produktivitetsveksten faller. Og da vi snakket sammen før møtet Maria, så pekte du på, tror jeg, at det som er interessant er jo egentlig at produktivitet i økonomifaget, totalfaktorproduktiviteten som vi forsøker å få opp, den er jo på en måte det økonomen ikke forstår. Den er det utover arbeid og kapital som vi ikke vet hva er, men som gjør at vi får mer ut av mindre. Og da, men vi har jo likevel bare spurt økonomene om hvordan vi skal få opp produktiviteten. Hvorfor gjør vi det? Det skjønner jeg ikke, men jeg synes det var helt påfallende da regjeringen satt ned en såkalt produktivitetskommisjon, så var alle medlemmene der bortsett fra ett hadde økonombakgrunn. Det var noen som hadde litt annen bakgrunn i tillegg, de hadde studert ledelse eller teknologi eller sånne ting, men det var helt åpenbart at her kom det felles språk i denne kommisjonen, det kom til å være økonomifagets språk, og så slo det meg at jeg tror vi som økonomer har veldig mye å si for eksempel om arbeidsmarkedet, da. Hvordan det fungerer, men akkurat hvordan innovasjon foregår, der har vi mindre å si, og det er litt lett da, ikke sant? Når du ikke har så mye å si, så er det lett at du liksom bruker den hammeren du har, ikke sant? Og den hammeren vi har, det er vel det å si at vi kan innføre mer konkurranse, mer insentivbaserte ordninger, ikke sant? Mer anbud, mer kvasimarked, og det er lett at det blir svaret uansett hva som var spørsmålet, ikke sant? Så, og der tenker jeg det kanskje kommer av den litt sånn, den store autoriteten da, som økonomifaget har fått, ikke sant? Andre områder kan kanskje være målene for miljøpolitikken. Det tenker jeg et sted vi har hatt stor, kanskje større innflytelse enn faget vårt egentlig gir oss liksom, redskaper for. Da. Hva tror du statsvitterne og sosiologene og psykologene ville bidratt med i produktivitetskommisjonen, Bent Sofus? Så treffer du et veldig svagt faglig punkt hos meg. Men siden jeg sitter her, er tildelt rollen, så kan jeg jo bløffe. Så det jeg ville begynt med da, jeg vet ikke om det engang er det produktivitet, men jeg tror at det som Maria snakket om i sted, som var altså ulike uønskede virkninger av New Public Management og moderne styringssystemer, hvor du treffer den ytre motivasjonen, og dermed, Maria sa kanskje, jeg er helt sikker, du svekker den indre motivasjonen hvis du jobber for hardt mot den ytre. I Kahneman og Tversky sine arbeider så finnes det ikke eksempler på det mest berømte, den der barnehagen hvor de... Jeg skal ikke ta den. Du kan finne oss Dan Ariely og sånn også. Det er veldig sånn tydelig at vi har litt problemer med å være indre og ytre motivert på en gang. Og hvis du da tar min egen arbeidshverdag, jeg tror jeg har blitt vesentlig mindre produktiv enn jeg ville vært de siste 15 årene, hvis du holder alt annet likt på grunn av de styringssystemene jeg blir utsatt for i dag. Jeg bruker mer tid på å bli styrt, jeg bruker mer tid på å rapportere, jeg bruker mer tid på å irritere meg, og jeg bruker mer tid på å manipulere og tilpasse meg disse styringssystemene strategisk. Og jeg tror hvis du spør en hvilken som helst, nesten hvilken som helst lege utenom de som har rykket opp til sjefs- og direktørstilling på sykehusene, så vil de si mye av det samme, og det samme vil sykepleiere si. Og det er helt tatt hele offentlig sektor som, den skal si tjenesteproduserende delen av offentlig sektor. Men med det er ikke sagt at all mål- og resultatstyring er produktivitets, for å holde meg til, og i alltid ditt spørsmål, produktivitetssenkende. For du må ha en kontroll, du må ha en viss mulighet for å ta juksere, ellers så forsvinner den indre motivasjonen hos de som
faktisk er. Men i alle fall, når du spør en fyr som ikke har greit på det I en sånn panel om dette, så er det der jeg ville begynt. Og forsøkt å høre resonemanger omkring hva som motiverer kunnskapsarbeidere og, og tjenesteprodusenter. Og hvordan du får dem til å, til å jobbe bedre. Utgangspunktet var at når vi spør økonomene, så vet ikke de heller, men de svarer likevel da. Ja, ja. Ja, jeg litt genert. Jeg forsøker å sette meg inn. Jeg er litt sånn gammeldags akademiker på den måten at jeg kan litt om ganske mye, I stedet for å være dypt spesialisert. Og når du da treffer de områdene som jeg virkelig ikke har jobbet med, I hvert fall ikke I den språksettingen, så blir jeg genert. Men, du nevnte barnehagen, for det, har, altså, det et eksempel I boken hvor man innfører betaling bot for foreldre som kommer for sent for å hente I barnehagen, og så viser det seg at da kommer mange flere for sent, fordi da kan man kjøpe seg ut av den moralske belastningen det å komme for sent. Nettopp. Så det viser jo poenget du også hadde, Maria. Så vet jeg at han som sjef for økonomisk institutten, og Steinar Holden, han sa at de hadde gjennomført det en barnehage han hadde barn I. Ja. Det hadde ikke fungert sånn. Nei. Da folk kommet. Da hadde folk hentet tidligere, folk ville ikke ha... når de fikk bot. Ja. Det enten fordi nordmenn mer samvittighetsfulle enn israelere, eller fordi det var et borettslag av økonomer. Vi har gjort noe tilsvarende med norsk, I Norge også, men da som en spørreundersøkelse om folk ville stille opp mer på dugnad om de måtte betale 100 kroner. Det avhenger av hvordan du stiller spørsmålet. Hvis du sier at det symbolsk, så virker det negativt. Hvis du sier at det for å betale noen profesjonelle til å gjøre det, så svarer folk at de ikke ville kommet. Så det på en måte det eksplisitt på at det et marked der. Mens hvis du sier det symbolsk, så det eksplisitt på at dette ikke... Dette ikke en erstatning, det bare for å markere at her har vi en plikt. Så hvis du får en bot, så det fortsatt en moralsk belastning som du helst ja, vil unngå? Ja, du markerer på en måte at her har du en forpliktelse, mens hvis du sier at du betaler profesjonelle, så sier du at nå har vi innført et marked. Det viser at framing betyr alt, nesten altså for hvordan vi tolker ting, det, hvordan du rammer ting inn for folk. Jeg har lyst til å også rekke innom Kjell Arne, du snakket om tapsaversjon, som jo viktig hos... I hvert fall Kahneman, altså at vi, vi mer redde for å tape enn vi gleder oss over muligheten for å vinne noe. Det, hvis det stemmer, det noe vi har tatt inn over oss I, I forvaltningen, for eksempel? Det et godt spørsmål. Det et av de store måte, eller de tingene som veldig vanskelig å forklare I økonomi har vært den enorme forskjellen I avkastning mellom aksjer og obligasjoner. Og taler, jeg har da en modell som har forklaret dette med tapsaversjon, fordi det gir veldig stor risikoaversjon. Når mainstream økonomer går gjennom litteraturen her, så blir det nesten ignorert. Det har gjort en god del eksperiment som begynner opp under mekanismen. List har gjort et eksperiment hvor han får profesjonelle meglere til å handle med aksjer, og hvor de får liksom, vite kursene med ulike mellomrom som skulle da, forklare dette. Og det virker selv på profesjonelle meglere. Så det en mekanisme, men det for så vidt en eksempel på at så lenge vi kan finne på noe annet, som vi, hvor vi slipper å bruke adferdsøkonomi til å forklare det, så ligger det mye nærmere. Hvor stor betydning har den... frykten for å gjøre en feil kan da bety at vi får små feil. Ja. Vi må ta noen risiko for å tørre noe. Hvis det forklaringen på at vi har vært for redd for å satse risiko I kapital andre plasser, så kan det gjelde tilsvarende I politikken. Jeg kjenner ikke til noen studier som har sett på om vi på en måte... Men det gjør en Sofus. Det var ikke meningen å avbryte det. Bare si tapsaversjon veldig viktig I forhold til omstillingsprosesser. Når du skal motivere mennesker til å være med og snu opp ned på et eller annet, eller måten de jobber på, kanskje du må jobbe et annet sted på en annen funksjon og sånn, så tror jeg at tapsaversjon slår inn og gjør at det flertallet på en arbeidsplass blir redde og fort litt negative. Og at det en naturlig reaksjon, naturlig I den forstanden at tapsaversjon naturlig, Den biologiske forklaringen på tapsaversjon også ganske morsom. Altså, I hvert fall sett som etterfor, så tenker at det en fisk som midt I næringskjeden I et vann, så det mye mindre skummelt for den fisken å gå glipp av en småfisk som svømmer forbi, som den skulle ha tatt, enn det hvis den ikke ser den store fisken som har tenkt å ta den. Da game over med en gang. Hvis du tror på evolusjonær psykologi og den forklaringen, hvis ikke den for lettvint, jeg synes den fått den besnærende, så det ganske naturlig å tenke seg at vi sånn I mange situasjoner, og da
da vil særlig en litt sånn dårlig motivert og litt sånn rart begrunnet omstillingsprosess, som du føler deg liksom manipulert, det noe som styrer deg, i tillegg så vet du at her kan du tape noe, og ha mindre blikk for gevinsten. Og det skjer jo omstilling absolutt hele tiden, og det veldig mange som ikke klarer å si omstilling uten å si nødvendig foran. Og da får du mye usikkerhet. Det kanskje dette spiller inn i produktivitetsdiskusjonen din også. Folk jobber jo mindre når de er redde. Kjell Arne også. Ja, bare kort at som regel alle disse heuristikkene og sånt som vi har, grunnen til at vi har det, liksom, hvis vi tar det evolusjonære perspektivet, at det fungerer i en eller annen setting. Så sannsynligvis så gjør det noe godt også. Nettopp fordi omstilling så kan du bli manipulert, for eksempel, kan være en grunn til at du nettopp har en tapsaversjon i den sammenhengen. Maria? Jeg tenker jo at politikere har på mange måter tatt inn over seg at vi har tapsaversjon. Ikke sant? Det er jo det som er hele begrunnelsen for sånn førevar-politikk i miljøpolitikken. Ikke sant? Og det samme det at man vil sette i gang kraftige sånn motkonjunkturpolitikk-tiltak hvis du er på vei inn i en nedgangstid for å hindre at folk mister jobben. Ikke sant? Hvis det er sånn at vi liksom ikke var... De fleste risikerer jo ikke å miste jobben i en engangstid, ikke sant? Men allikevel den liksom sjansen for at det kan skje, den 10% sjansen eller 5% sjansen eller hva den er, den gjør at liksom folk flest synes det er ok med store tiltak da, for å avverke det. Så det er jo et tegn på at vi har tapsaversjon, ikke sant? Men hvis vi skal på en måte kunne utføre denne førevarepolitikken, så må vi ha modeller som gjør oss på en måte som hjelper oss til å tenke godt om de risikoene som ligger fremover i tiden. Og det er for eksempel et sted hvor som jeg tror er grunnen til at vi sitter her i dag og egentlig den krisen i økonomifaget i det hele tatt, det er jo det at økonomifaget i så liten grad klarte å oppdage alle de risikoene som lå i finansmarkedet og snakke fornuftig om dem før finanskrisen da. Det var stemmer som gjorde det, men det var få, ikke sant? For da det er jo klart at det er noe vi med vår tapsaversjon da, sannsynligvis ville ha forsøkt å unngå hvis vi hadde visst om det. Vi skal fortsette å utfordre det rasjonelle mennesket. Vi skal få opp et nytt panel. Tusen hjertelig takk til dere. Og nå skal vi prøve å ta det enda litt ned. Vi har fått med oss Eva Grinde, kommentator i Dagens Næringsliv, og Hege Ulstein, politisk redaktør i Dagsavisen. Unnskyld. Kommentator i Dagsavisen. Eva skal bare få på seg mikrofonen. Det ligger makt i å forstå noe som ikke alle forstår, og hvordan er det vi snakker sammen og tar beslutninger, og hvilken plass er egentlig det rasjonelle mennesket i samfunnsdebatten? Eva, hvor stor plass tar det rasjonelle mennesket i samfunnsdebatten, og i hvilken grad går det på bekostning av andre drivere som vi burde forstå? Noen ganger så kan man jo føle at rasjonelle mennesker har veldig liten plass i samfunnsdebatten. Ikke minst kanskje i... Ja, hvis man tar med sosiale medier og alt som skjer der. Så lurte jeg altså litt på om jeg var invitert fra Dagens Næringsliv for å slå et slag for homo economicus. Men det får jeg altså ikke til. Det synes jeg er veldig vanskelig. Og jeg synes det er et stort mysterium egentlig hvor livskraftig dette bildet av mennesket viser seg å være. Og det jeg må bare si som etter den debatten her, altså et spørsmål man sitter igjen med er jo også liksom, hva er verdien av da de resultatene som kommer ut av modellberegninger hvis det er basert på et menneske som på en måte så virkelig ikke eksisterer. Så det er jo, men det kan vi ta ved neste korsvei. Ja, jeg tenker på, altså... Det er masse assosiasjoner til den jobben vi har som journalister i pressen. Altså det handler jo om rasjonalitet og irrasjonalitet hele tiden på ulike måter. Det foregår nå et møte i finanskomiteen der man også kanskje burde ha snakket om tapsaversjon. Og ikke minst også en annen ting som, altså, vi snakker om det store byggeprosjektet, ikke sant, på Stortinget som har gått alldeles galt.
en annen sånn typisk irrasjonell side ved mennesket som slår inn ved sånne byggeprosjekter jo optimisme bias, som man kaller det. Altså man går inn, for det noe man har så innmari lyst til å gjøre. At man orker ikke å, altså, det en sånn tendens til å ikke ta inn over seg alle advarsler, tenke at dette får vi til. Og da det er ikke den rasjonelle, beregnende, kalkulerende personen som der. Da det den brennende, sånn, det som vi var inne på med innovasjon også, at det noe av den samme drivkraften som driver de som skaper nye ting. Og det forklares jo ikke ved denne rasjonelle, kalkulerende personen som bare ute etter egenvinning. Nei. Hege, utformer vi politikk på feil premisser? Og, og i så fall, hvilken politikk da? Ja, svaret vel... Vi pleier alltid å svare det samme på sånne spørsmål. Ja og nei, yeah. Det ikke sånn? Jeg tenker at det finnes sikkert mange eksempler på at det fornuftig å ha litt sånn firkantet, rigide systemer som ikke til å misforstå, og at man kan forholde seg til at sånn det, og sånn det ikke. Og jeg ser vel ikke for meg at vi ville få et veldig godt samfunn hvis man ikke hadde noen sånne rettesnorer heller. Men det jo flere eksempler på at den type tenkning, sånn som jeg vurderer det i hvert fall, blir for dominerende. Og jeg synes at et ganske godt eksempel på det en av de kanskje aller mest klassiske dydene i norsk sosialdemokratisk politisk tradisjon. Det vi kaller for arbeidslinja, altså at det skal lønne seg å jobbe. Og det en sånn veldig logisk, veldig fornuftig, veldig forståelig maksime. Altså, du skal ikke kunne tjene mer på å gå på trygd enn du vil gjøre ved å jobbe, ikke sant? Men den forutsetter noen ting som problematiske. Den forutsetter at du har et valg, at innbyggerne liksom kan velge om de vil gå på trygd eller om de vil jobbe. Og hvis man har den forutsetningen, så har man egentlig veldig lav selvtillit på vegne av sine egne kontrollsystemer, sitt eget trygdesystem, fordi det å gå på trygd ikke noe man kan velge, det noe man altså det et tilbud som man kan få hvis man kommer i en uheldig situasjon, at man blir syk for en kortere eller lengre periode, ikke sant? Eller gammel, eller får barn, eller ja. Altså diverse ting som skjer som gjør deg ute av stand til å jobbe. Da. Men så lenge vi har det, har den på en måte maksimen i bånd, så vil det også si at da legger man trygdeutbetalingene så lavt at veldig mange mennesker som av ulike årsaker blir syke og ikke kan jobbe, havner i fattigdom. Fordi det ikke nok penger. Ikke sant? Hva det nå? 360 000 kroner i året. Det veldig mange mennesker i Norge som i en situasjon hvor det en inntekt som forandrer livet deres dramatisk i negativ retning. Og jeg har ikke noe sånn der simsalabim-løsning på hvordan man skulle gjort det på en annen måte, men jeg bare ser at når trygdesystemet så tydelig bygget på en idé om at vi homo economicus, og at vi vil alltid velge det som kaster mest av seg, uten å ta hensyn til for eksempel egenverdien arbeid, som helt opplagt som faller litt ut av den ligningen. Da. Altså, jeg tror nok de aller fleste vil si at det å kunne komme seg på en jobb, være der, være sammen med andre mennesker, tjene sine egne penger som du bestemmer over selv, være fri, har en egenverdi som du ikke kan måle nødvendigvis i penger, da. Selv om det veldig hyggelig å få lønn. Det lønningsdag i Dagsavisen i dag, og det vi glad for alle sammen. Eva, har vi undervurderer vi andre drivere som motiverer folk til å gjøre ting? Ja, det tror jeg absolutt. I hvert fall hvis vi skal legge homo economicus til grunn. Jeg jobber en del med arbeidsliv og ledelse, og der lever jo disse forutsetningene i debatten absolutt i beste velgående. Sånn, bare hele tanken bak bonussystemer, for eksempel. Belønningssystemer. Det som litt interessant nå at man snakker hele tiden om New Public Management, som jo et ganske upresivt
sekkebegrep, men ideene kommer jo, mye av ideene kommer jo fra de store konsulentselskapene med belønningssystemer og bonuser og den type ting. Eller fra det private da, ikke sant? Som, og der har jo mange av de aller største gått vekk fra de mest rigide sånne belønningssystemene, de som på en måte måler og veier alt du gjør og gir deg ekstra premie for å gjøre det som satt opp på planen. Sånn at ja, det jo ikke utenkelig at det kommer en slags moderering av den tankegangen også i offentlig sektor, samtidig som jeg var skeptisk til å si at enhver måling er demotiverende. Så, som noen var inne på her også, at det er viktig at det blir gjort en god jobb, at ikke unna folk som ikke gjør jobben sin slipper unna med det, for det virker jo også demotiverende. Men et sted hvor ideen absolutt er levende er jo når det gjelder topplederlønninger. Der blir jo argumentet veldig ofte brukt at vi må betale så og så mye for å få de beste. Og det forutsetter jo da at de beste først og fremst er opptatt av lønn, og det er det jo ingenting i den forskningen på arbeidspsykologi som tyder på, hverken når det gjelder ansatte eller ledere. Altså, og det at det, liksom, at det er et helt fagfelt og professorer som bruker livet sitt på å argumentere for at det er noe som heter indre motivasjon, det viser jo at det fortsatt er en diskusjon her ute og noen ideer om at om at det er at vi lar oss styre av materielle premier da. Så den diskusjonen er helt åpenbart ikke over, men den startet sikkert for 100 år siden og mer enn det. Så den, ja. Ja, jeg tror den forskjell, altså det å være oppmerksom på at vi overser for mye indre motivasjon og legger for stor vekt på ytre motivasjon er veldig viktig, og det er mange, mange eksempler på at du fatter dårlige politiske beslutninger fordi du legger for mye vekt på ytre motivasjon. Fraværsgrensa i videregående for eksempel, mener jeg er et ganske sånn klassisk eksempel på det, hvor man legger til grunn at elevene er rasjonelle. Hvis de ser at de kommer over en viss fraværsprosent, så får de ikke karakter, ergo vil de da komme på skolen. Og det, hvis du ser på statistikken, så kan du si at okay, det funker. Altså, ungene kommer mer på skolen, det er mindre fravær, og jeg tror for veldig mange elever så stemmer det også, ikke sant? At du blir kvitt en del sånn, hva skal man si, unødvendig fravær i gåseøyne. Men for de svakeste elevene, som sliter og som ikke kommer på skolen av andre grunner, så tror jeg ikke du får til det du ønsker å oppnå ved å bare tilby den type ytre motivasjon. Ikke sant? Da må du inn med andre tiltak, du må jobbe på en annen måte, og da er det kanskje greit da, at de er borte fra et fag 15%, 20%, uten at de får beskjed om at nå er det game over, ferdig, du får ikke bestått dette året, beklager, du kommer ikke inn til neste år. Sånn at jeg tror det er, altså, det er veldig, veldig få mennesker som er 100% rasjonelle, og det er veldig få mennesker som er 100% irrasjonelle, selv om man kan få inntrykk av at noen politikere er det når man ser på den stortingsgarasjen, men de aller fleste av oss er et eller annet sted midt imellom og trenger begge deler, ikke sant? Og det er veldig viktig å være oppmerksom på det når man utformer politikk. Og jeg skjønner jo, altså alle skjønner, det er mye enklere å bare lage en fraværsgrense, sånn, ferdig. Her er den, forhold dere til det. Det tar mye kortere tid, er mye enklere å forstå, trenger ikke å forklare det noe mer, bare sånn. Men mennesker fungerer jo ikke sånn. Det var Reinsen var inne på helsevesenet, hvor målstyring, ikke sant, at man driver med litt sånn kodetriksing og sånn. Så vidt jeg husker, så var det blant annet et eksempel på at man hadde glemt å kode et tilbud til kvinner som akkurat hadde født, sånn at det bare falt ut fordi at det lønte seg ikke å gjøre det. Og resultatet var jo at både mor og baby fikk større plager ganske kort tid etter fødselen, fordi man bare sluttet å gjøre det, fordi at det svarte seg ikke økonomisk. Du ser noe av det samme nå, hvor man kutter liggetiden, ikke sant? At kvinnen skrives ut av sykehuset 6 timer etter fødsel, sånn som de skal gjøre i Haukeland, fordi det lønner seg. Men det gjør jo ikke det. Sånn at når du får for mye bedriftsøkonomisk tenkning inn i samfunnsplanleggingen og for lite samfunnsøkonomi, så får du en del sånne rare tiltak og mekanismer som ikke fungerer, da.
Det var vel 60-24 timer for 40% av de. På Haukeland? Ja, eller på de fødene. Men enig, men det, sånne historier og slagsider på den type ny politikk og tiltak, det jo et argument for at man så mye som mulig setter i gang forsøk med sånne ting og ser på hva det kan føre til. Altså det kan tenkes at en mer effektiv behandling av fødene kan være bra for det felles gode, at man får behandlet flere, at det frigjør ressurser, men ikke hvis nedsiden er stor, ikke sant? Sånn at man må teste ut ting. Jeg tror det lurt. Mm. Teste ut ting i det små og se hvor det bærer. Ja, så har du også det klassiske, altså det normative opp mot alt dette her. Altså, skal vi ta imot mennesker på flukt bare hvis det lønner seg? Eller skal vi gjøre det fordi det faktisk er moralsk riktig, ikke sant? Som også er en annen. Der vi vel inne på litt sånn forskjellen på formell og substansiell rasjonalitet. Ulike typer rasjonalitet. Ja. Dere har jo, og forrige panel også, tatt, egentlig føler jeg, slått et slag for, jeg vet ikke om jeg skal si psykologien, men den indre motivasjonen, altså hva andre ting som motiverer valg mennesker tar, og så kan man jo si eksempelet vel litt om arbeidslinjer, at det kanskje også noen strukturelle faktorer, noen ting rundt som man ikke selv kan påvirke. Men hvilke, hvis vi på en måte ikke synes at økonomifag, og i hvert fall homo economicus, gir oss nok retning på samfunnsdebatten, hvilke andre fag eller liksom rammer er det vi trenger da, Eva? Ja, altså jeg synes jo psykologi er et utrolig spennende fag som gir mye innsikt til hvordan og hvorfor folk oppfører seg som de gjør. Og det ble sagt her at hvis man skal begynne å ta inn psykologien, så må man lage et case for hvert eneste tilfelle. Og kanskje til en viss grad det stemmer, men samtidig så er det jo en del, altså det er jo også forsket på en del generelle trekk, for eksempel hva skjer med mennesker som får makt. Hvordan endrer de karakter, for eksempel at de er mindre innlevende, bryr seg faktisk helt konkret mindre i stand til å lese andres ansiktsuttrykk. De tenker mer abstrakt og mindre konkret. Sikkert nødvendig, altså man skal høyere opp og tenke. Så det er jo en del mekanismer på hva en del psykologiske mekanismer som jeg tror lar seg generalisere. Ikke akkurat at jeg vet hvordan det skulle puttes inn i en modell på noen fornuftig måte, men ja, jeg synes i hvert fall det er veldig interessant og informativt når vi prøver å analysere hva som skjer i samfunnet rundt oss og hvorfor folk gjør som de gjør, da. For vi må ha noen modeller, ikke bare følelser, Hege. Ja, altså, jeg vil i hvert fall ikke leve i et samfunn som 100% styrt av følelser. Det veldig fint å være. Er det de to tingene vi har å velge mellom? Vi kan være litt deler. Du kan gjerne komme med alternativ hvis du kan gjøre det for. Være styrt av følelser på fritiden og modeller i arbeidet. Nei, men nei, altså, jeg tror kanskje mer enn å tenke liksom det faget eller det faget eller det faget, så tror jeg kanskje et stikkord kan være litt ydmykhet på vegne av de fagene man eventuelt representerer, da. Og si at ja, ok, økonomifaget, psykologien, statsvitenskapen, sosiologien har mange gode svar hver for seg, og det er klart at du må ha noen store strukturer hvis du skal styre et samfunn fra toppen, og små strukturer der nede, ikke sant, når du jobber på en måte med en sektor eller et problem, men ikke tro at en modell eller en tilnærming er den eneste riktige, og at da må alle gjøre det sånn hele tiden, og liksom slapp litt mer av. Altså, ja, det går an å liksom bare tenke selv også. Det skal få være siste ord. Vi beholder samfunnsøkonomene med litt ydmykhet, og så slapper vi av. Tusen takk for at alle sammen kom, og takk til alle i panelet, kloke mennesker med gode råd. Tusen takk.